litt om YouTube og hvor mye jeg tjente på YouTube I løpet av 2021. For på tampen av fjoråret så sa jeg at jeg skulle fokusere mer på YouTube. Og det har jeg også da gjort til gangs, vil jeg kanskje si. Og for så vidt også da takket være pandemien, som da gjorde at det ble tid da, til å lage flere videoer. Og mange videoer ble det faktisk, 153 hvis vi inkluderer den her, og med stor sannsynlighet da 154 før vi da runder av året, fordelt da på 6 forskjellige serier eller shows eller spillelister hvis du vil. Og jeg tror vel da at vi kommer til å runde av året da med 67 eller 68 episoder av dagens vlogg, som den serien du ser på nå. 28 episoder av Teknologi I kjelleren til Hans Petter, og her må jeg bare takke Ice da, som var med og sponset serien. 22 episoder av Oppgradert med Eirik Hans Petter ble det, så takk til Eirik Nordmann Hansen for et glimrende samarbeid, og vi fortsetter til neste år. 19 episoder av Teknologi og natur, og her vil jeg takke både Fjellsport og Vuland, som har vært med og sponset flere av episodene. Og 17 andre diverse videoer, alt fra TV-opptredener til foredrag som jeg da har lagt ut free of charge da på YouTube. Målet mitt, altså det første målet med å steppe opp innsatsen på YouTube I 2021, det var rett og slett da for å se om jeg klarte å få tilstrekkelig med følgere og seertid til at jeg da kunne kvalifisere meg da til å tjene penger på YouTube-kanalen gjennom da reklame. Og YouTube har da to krav for å kunne kvalifisere seg til å tjene penger. Du må ha 1000 abonnenter og minst 4000 sette timer I løpet av de siste 12 månedene. Og mål nummer to var I så måte da se hva jeg kunne tjene da på YouTube-videoene mine I form av da reklame, og da hvilke videoer og serier som ville slå best an, samt hvilke reklametyper som ville skape da størst inntekt. Alt fra reklame du kan hopp over, reklamer du må se, bumper-reklamer inne I episodene, og så videre. Og før da du lurer på om jeg har ommøblert kontoret mitt I kjelleren, så jeg svarer på det nei. Jeg har da tatt turen opp til en hytte som jeg leier av og til. En liten tradisjonell hytte med strøm, men ikke innlagt vann, og et utetoalett som særs kaldt å benytte seg av nå, spesielt nå som da minus 15 kuldegrader ute. Anyways, status for 2021 med da noen få dager igjen av året, og den her og muligens da en video til, at jeg da nådde mål nummer 1 I løpet av året som har gått da. Og det første delmålet for så vidt da, på 1000 abonnenter, den nådde jeg faktisk I 2020. Men det tok jo sin tid da, for min lille teknologi-YouTube-kanal, og nå da 4000 seertimer for da de siste 12 månedene. Det var først da faktisk I begynnelsen av september, og da mens jeg var på vei ut på en tur til Bleik, at jeg da nådde den milepælen. Hvilket da betød at jeg da var kvalifisert til å begynne å tjene penger på YouTube-annonser på mine videoer, og da før videoen starter, underveis I videoen, hvis videoen innenfor x antall minutter som YouTube også har krav til, 8 minutter, og etter. 2021 ser ut til å ende på omlag 8100 sette timer. Og det da en vekst på litt over 250% fra 2020. De timene består da av 187.000 avspillinger som har blitt da I løpet av 2021, og det en vekst da på over 330% sammenlignet med 2020, og I løpet av året så har da antall abonnenter også da økt med 641. Det var som sagt I september jeg begynte å tjene penger, nærmere bestemt 7. september, og den dagen tjente jeg da 5,68 kroner på YouTube-kanalen min. 409 kroner tjente jeg på hele september måned som sådan, og da drømroll for hele 2021, så tjente jeg 2200 kroner. 67% av de inntektene kommer fra annonser som du da kan skippe eller hoppe over da etter 6 sekunder, 18% fra annonser du ikke kan hoppe over, og 17% fra annonser som dukker opp da underveis I en video. Den videoen som jeg tjente mest penger på, nesten 350 kroner, den var for øvrig fra 2020, og det var da min gjennomgang av Remarkable 2, det norske skrivebrettet Remarkable 2. Dernest kom unboxingen og førsteinntrykket mitt av Logitech MX Keys Mini-tastaturet.
Deretter kom Google Nest Hub 2, lydplanken HWQ960A fra Samsung, fantastisk lydplanke, og det trådløse Omnimesh-nettverket fra Jensen, som ble publisert faktisk allerede i 2018, så den har ganske lang levetid. 80% av seerne mine mellom 18 og 44 år, den største målgruppen mellom 25 og 34 år, i tillegg så 80% av seerne menn, og det for så vidt også en liten nedgang fra 2020, hvor kun 17% var kvinner. Nå snakker vi altså da om 20%. Cirka 90% av dem som ser på videoene mine ikke abonnenter. Nå det her, vil jeg påstå, en sannhet med modifikasjoner, fordi veldig mange av de som ser på videoene, de kommer da fra sosiale medier, gjerne da fra mobil på Facebook for eksempel. Så i Facebook-appen, som da har sin egen nettleser, når du da klikker for eksempel på en YouTube-video du har lagt ut, ja, så du ikke ferdig pålogget. Ser du da på videoen gjennom Facebook sin nettleser, så tels det da som en ikke-abonnent, selv om du da for eksempel en abonnent. 50% av seerne kommer fra en laptop, 45% av seerne fra mobile enheter, og kun 5% via TV-en. Altså jeg ser nesten utelukkende YouTube på TV-en. TV-seeringen står derimot for cirka 10% av antall sette timer. Altså jo større skjerm, desto lengre seertid. Snittet for eksempel da 5 minutter per video via TV-skjermen, mens via mobilenheter så snakker vi kun om 2 minutter og 25 sekunder. Og tar vi da året som sådan, fordelt på disse 4 månedene, så tjener jeg da i snitt 550 kroner på YouTube-kanalen min, sånn give and take. Noe mer inntekt har for så vidt blitt da, så jeg har lagt ut flere sponsor-videoer i 2021, hvor jeg da får penger for å teste og omtale et produkt. Og så har jeg også tjent noen kroner ved at enkelte av dere som da ser på videoene mine, hører på podcasten mine for eksempel, eller leser bloggpostene, med og støtter meg med 15 kroner per måned. Jeg sa 15 kroner per måned, via da bidragsnyterproduktet som jeg satte opp her i 2020, hvis ikke jeg husker et feil. Og i tillegg så kommer jo også inntekter her i form av da foredrag, debattlederoppdrag og konferanseroppdrag, som følger da av den synligheten som skapes blant annet da gjennom disse YouTube-videoene. I 2022 så blir det nok færre videoer. Jeg kommer til å fortsette med teknologi i kjelleren, jeg kommer til å fortsette med teknologi og natur, og Eirik og jeg kommer til å fortsette også da med oppgradert med Eirik og Hans Petter. Dagens vlogg derimot vil jeg nok ikke fortsette med. Planen for 2022 blant annet å refokusere igjen da på podcasten Hans Petter og Co. Og det jo en grunn til at jeg tar opp podcasten igjen. Ikke bare har jeg da nådd de målene jeg satt meg med YouTube-kanalen for 2021, men det ikke til å stikke under en stol at jeg har faktisk tjent mer penger på podcasten min i 2021 enn jeg har gjort på YouTube-innsatsen som sådan, hvis vi da ser på reklame. Og det til tross for at podcasten i 2021 har vært en MP3-utgave av dagens vlogg og oppgradert med Eirik og Hans Petter. Og det sier jo kanskje litt om videoinnholdet mitt, og kanskje kvaliteten på det som sådan. Men det sier kanskje mest om publikummet, om målgruppen, som da helt åpenbart ser ut til å være mer interessert i å lytte på hva jeg har å si, enn å se på det. Og det siste jo det viktigste. Det handler jo til syvende og sist om å lage godt innhold som engasjerer målgruppen på målgruppens premisser. De kanalene, målgruppen, du for eksempel foretrekker. Og det har jo til syvende og sist sett ut til å være mer i form av lyd, og ikke like mye i form av video. Men som sagt, jeg kommer jo selvfølgelig til å fortsette med begge deler. Så vi får se hvordan 2022 blir. Takk for følge så langt i år. Og så ses vi, eller i hvert fall høres, til neste år. Snakk så. Hei da!